Dette har jeg gledt meg til helt siden I fjor. Og med dette erklærer jeg stolpejakten alvor for åpnet. Stolpejakten ekstra viktig I år. Vi mer hjemme og mer inne enn normalt. Vi har godt av å komme oss ut. Men du, hjelp oss med å gjøre dette til en god og trygg opplevelse for oss alle. Ikke gå mer enn 5 stykker I lag, og hold minst 2 meter avstand til deg du møter. Vask hendene dine både før du går og når du kommer hjem. Jeg håper du får mange fine turer I kommunen vår, og jeg gleder meg til å se deg og helse på deg på avstand. Gjerne med et vink. God tur!